har vært ute og sjekket og seilt med en bark. Hva er egentlig ideen bak en bark? Ideen er egentlig å hjelpe folk til å få en enda bedre båtopplevelse. Jeg vil brenne for båt og sjø og kart, og jeg synes det er skikkelig spennende å connecte folk. Så en bark er et navigasjonshjelpemiddel på nettbrett? Ja, hjelpemiddel er jo viktig å si. Navigasjon bør jo kanskje helst foregå på sertifiserte enheter, men det å ha et hjelpemiddel, et enkelt brukervennlig produkt, hvor man faktisk da også bruker sjøkartene, det er jo bedre enn om man ikke bruker sjøkartene. Det finnes jo mange sånne navigasjonssystemer for nettbrett. Hva skiller en bark, og hva gjør en bark bedre enn konkurrentene? Først og fremst at vi bygger deling, altså vi bygger egengenerert innhold, det vil si at man lager steder, legger til informasjon om spor, lager ruter, deler posisjon, deler ruter, det er liksom sånn lag, lik og del. Det segmentet der er veldig fremtredende i en bark og ganske fraværende hos våre konkurrenter. Sjøkartet ligger i bånd, så det å kunne tilby et godt, brukervennlig, stabilt sjøkart på mobile enheter, det er veldig viktig. Og så kan man produktifisere da, det sjøkartet oppå. Så den sosiale biten er jo da kanskje det som skiller en bark fra de andre konkurrentene våre. Nå er vi i middagsbukta. Har du vært før? Har jeg vært før? Ja. Mange ganger. Første gang for 25 år siden, tror jeg. Det var like fullt da som det kommer til å være nå på Sankthansaften, tenker jeg. Ja. Hvert år. Og dette er et sted hvor man møter andre båtfolk. Her er det vel å se og bli sett, er det ikke det? Jo. Det er plass til mange da. Og den funksjonen ligger også inne i en bark, har jeg skjønt. Den ligger i en bark, og der kan du da merke av posisjonen på båten din, og så kan du da dele den med venner, slik at alle ser at du har kommet deg der og holder deg plass, og er klar for å ta imot kompisene. Og det er også mulighet til å legge inn bilder av båten din og alt mulig rart? Du kan legge inn bilder av båten, og så kan du da dele den med venner, men du kan også merke av middagsbukta som sted da. Det er jo veldig fine i landmuligheter her. Det er jo Rigmor og Rigfar legger jo til her, og så har du muligheter for å gå i land på Oslofjorden sine hytter her. Så det bør jo også merkes av i kartet, og legge til informasjon, og slik at de også kan gjøre seg synlig i kartet. Det blir som en liten skjærgårdsguide. Hva er ambisjonene med appen da, med en bark? Det er å lage verdens kuleste båtapp fra Norge. Ja. Altså, vi har jo en kyst som er 29 000 kilometer, sant? Og 740 000 småbåter, og vi elsker sjøen og kysten, og alle sammen kommer egentlig fra noe som har med saltvann å gjøre. Så det er et sånt produkt, det må liksom finnes opp i Norge, og så må det spres ut i verden. Så... Og det er dere allerede klart, skjønte jeg? Ja, vi er godt i gang i hvert fall. Jeg er litt ydmyk for at det er mye jobb som står foran oss da. Men vi har nå avtaler med flere sjøkartverk som synes det er morsomt. Jeg ser at det kommer noe nytt. Så vi er nå i 13 land, og har mange brukere med ulike nasjonaliteter. Så i går så satt jeg og chattet med en fra Gjedda. Det er også interessert i appen. Utrolig. Ja. Det er så deilig. Ute og så videre, så jeg elsker sjøen og elsker båter, og synes dette er helt stor stas, og synes det er veldig spennende å få lov til å være med på å bygge opp noe nytt da, og det synes jeg er veldig... Og du har egen båt også? Mm. Ja, jeg har en liten flåte. Ok. Men ingen seilmotor? Ingen seilmotor, men etter denne turen så var jeg faktisk det dyreste turen jeg har vært på, for nå må jeg investere i en seilmotor hos Aksel. Det er jo kjempedyrt, men... Ja. Du er også litt opptatt av å få frem damer, også kvinner i båt, til at kvinner blir interessert seg for sjømannskap. Jeg tror både ungdom og kvinner er segmentet vi må gå etter, og jeg tror at noen ganger så lager, altså grupper seg, altså det heter etter mann, nå er det menn da, som lager seg en gruppe her, hvor man kanskje vanskeliggjør ting mye, sånn at det blir mystifisert og oppleves som liksom en terskel for å komme i gang. Jeg tror at det er like naturlig for en dame å kjøre en båt som det er å kjøre bil. Og i dag så er det jo fortsatt kanskje sånn at mannen setter seg på førersiden hvis du kjører bil, men det er ikke like ofte og like vanlig som det kanskje har vært før. Og jeg tror på båt også, så tror jeg kvinner må bare
ta initiativ til at de har lyst til å lære, og kanskje lære seg det på sin måte. Skal vi ta et lite eksperiment? Ja. Seile inn i havn? Seile inn i havn. Uten motor? Uten motor. Klarer du det? Aldri vært seilbåt før? Ja, aldri. Jeg har vært i seilbåt før, ja. Men jeg har aldri lagt til i havn med Du visste jo i dag at du har jo aldri vært ombord i den båten her før. Jeg var veldig god til kort. Ja. Og seilte fra brygga til brygga, og til og med la til for seg. Jeg ble veldig imponert over hvor fort man manøvrerer båten. Det må jeg si at jeg er jo motorbåt, jeg har en større motorbåt og en robåt og en kajak og litt sånne ting, men aldri hatt noe sterkt forhold til seilbåter. Jeg ble veldig imponert over hvor lett det var å manøvrere. Jeg tror når man ser en sånn stor båt med seil og sånne ting, så tenker man at det veldig vanskelig, og så tør man ikke.